Hva holder du på med? Du har rekke vel salget! Ja! Oi, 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 oi! Hva har vi flyttet av råd nå? Det er denne bilen! Du kunne jo fortsette å kjøre. En gang til så fortsetter du å kjøre av gårde. Er det åpne, eller har jeg veldig åpne? Endre! Filmer nå. Du skal ikke tippe, mann. Jeg filmer nå. Kom her, hiv deg ut! Yeah! Det er Trina. Skal jeg høre den? Jeg må klare ut etter at hun våkner. Det er liksom... Vi fant noe i skogen. Vi fant en pokal til mange milliarder og en boks med hasj. Hva er hasj? Vil du ha det? Ja, en fin replikk! Skal du ikke si ja? Nei. Jo, kan du ikke si...